ett Oberhof. Kan du gjette hvor vi da? Her det tåke, og det vind. Og vi jo selvfølgelig I Oberhof. Uansett hvor vi på vei. Det trodde jeg ikke at det skulle. Joho! Hei! Hallo! 9.999 kilometer. Nei. Når bikker det 10.000? Det sjukt, den går fra 4 til 5 tall. Og vi får oppleve det. Jeg så spent. Åh. Jeg tør ikke skru av kamera, fordi plutselig så skjer det. For en start på dagen I Oberhof. Ai, Første økt på stadion. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. And it's an end. Such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. Da har jeg vært på fysiobenken. Jeg var pressa da. Det på en måte noen slags røde roser I kinnene her. Men jeg føler ofte hvis man har litt røde roser I kinnene, så det fordi man ser litt sånn frisk og sprek ut. Ah. Og så ligget med hodet, trykket ned I benken. Nå det gjengen på tur, ass. Ingen som vet hvor vi skal, da. Fritt som lokal turguide. Ja, det livsfarlig. Føler det sånn gjeng med turister som ute og rusler. Klokke, Patrick? Det to stykker som kjøpte en ny stoppeklokke. Vi må sjekke at det synkronisert her. Så nå alltid Wow, få se på den da. Oi. Fantastisk! Den kan stoppe og starte. Og stoppe på nytt og starte på nytt. Så nå vi klær for oss sammen. Her venter vi opp da. Hva kirsebær? Ok, nå sitter jeg på mitt lille rom her I Oberhof. Og jeg spurte på Instagram her om dagen om dere hadde noen spørsmål som jeg tenkte jeg kunne svare på I ukas vlogg. Og det kom jo inn veldig mye, og veldig mye forskjellig, som jeg tenkte jeg skulle prøve å svare litt på. Og jeg får jo selvfølgelig ikke svart på alt, men kanskje jeg får svart på litt da, I det minste. Og det var jo da mye som hadde om mat, som jo en stor interesse for meg, så jeg kan jo ta litt av det først. Første spørsmål skal vloggen gå gjennom hele høsten uten å inneholde gresskaroppskrifter I år? Antageligvis ikke. Det kommer mer gresskar utover høsten. Vi skal faktisk spise gresskar til middag I dag, men det det kommer ikke noe oppskrift på, men det kommer definitivt mer gresskar utover høsten. Det bare å glede seg. Kommer det kokebok? Kokebok kommer nok ikke med det første, men det uten tvil en stor drøm jeg har å lage min egen kokebok. Og jeg har jo selvfølgelig mange notater og tanker og alt på hva jeg vil at skal være med I den, så det ingen tvil om at det noe jeg håper kan skje I fremtiden, for det vært veldig gøy. Hvordan trener du for tiden, og hvordan legger du opp måltidene dine rundt treningen? Nå for tiden, nå som vi I oktober, så har vi, I hvert fall her på samlingen, så trener vi litt flere hardøkter enn vi har gjort på sommeren. Vi har faktisk hardøkt annen hver dag her på samlingen. Ikke alle kjempehare. I morgen skal vi ha testløp som blir veldig hardt, men mye har vært litt sånn I3 og terskel både inne I tunnel og ute med skyting. Og treningsmengdene litt lavere enn på sommeren, hvor vi trener mest. Og det blir mer og mer spesifikt. Kanskje på sommeren så har man litt mer sånn løping og sykkel og forskjellige bevegelsesformer, mens nå det mye rulleslepe, mye skate og mye skyting og det vi skal konkurrere på.
Hvordan jeg legger opp måltiden rundt treningen, det egentlig veldig enkelt, fordi dagen min handler jo mye om å trene og sove og spise, så da spiser jeg jo frokost først på morgenen, og så trener vi, og så det rett på lunsj i 11-tiden. Og så har vi et mellommåltid igjen rundt klokken 3, før vi har andre økta, som gjerne fra 4-6-tiden, og så det middag klokken 6:30, og så det eventuelt en kveldsmat igjen klokka 9. Så det egentlig sånn dagene går, og så gjør man det samme dagen etterpå, og så igjen og igjen og igjen, og prøver å trene og restituere best mulig. Hvordan ser en vanlig hverdag og helgedag ut for deg? Det ikke så veldig stor forskjell på en hverdag og en helgedag for min del, fordi vi trener jo egentlig uavhengig om det hverdag eller helg, og det ikke så veldig mye annerledes. Det eneste som annerledes jo at Trygve ikke på jobben, så da prøver jeg jo gjerne å få vært litt mer med han, og kanskje legge opp til litt økter som han også kunne være med på, og kanskje en løpelangtur eller et eller annet, og prøve å finne på noe litt hyggelig som noe annet enn det vi gjør på hverdagene. Nå han også har litt mer fri, for det jo ikke sånn at vi ser hverandre så mye. Vi har jo kanskje 250 reisedøgn i året, så når man først sammen, så det litt hyggelig å finne på noe. Dette her på svensk. Hva anvender du for sportsdrikk / energi under og precis efter treningspass? På trening så bruker jeg sportsdrikk, og det litt forskjellig hva man bruker. Jeg har brukt en som heter Morten eller Mauten, eller ja, litt usikker på hvordan man uttaler det, som jeg bruker på trening. Og så hvis jeg har hardøkt, så har jeg også brukt gel, kan jeg bruke, for å få enda mer rask energi. Det bruker jeg alltid på skirenn, og det jo veldig bra å ofte bruke det litt på hardøkt også, sånn at man, eller å bruke det på... Vi prøver igjen. Det veldig bra å bruke det på hardøkt også, sånn at det særlig magen og kroppen og alt sånt tåler det bra, og tar det opp i konkurranser til vinteren. Man må jo også trene på ernæringen i tøffe konkurranser, og ikke liksom bare begynne med det når man begynner å gå skirenn. Og etter hardøkt så jeg alltid veldig nøye med å få i meg en restitusjonsdrikk og en banan, eller ja, egentlig stort sett en restitusjonsdrikk og banan, samt at når man trener de mengdene som vi gjør, så vi også veldig nøye med å få i seg mat rett etter trening uansett egentlig, fordi det gjelder å restituere best mulig frem til neste økt. Ja, og så det, skal vi se her. Ja, ok, dette her må jeg bare ta. Bare sånn for å clarify dette her. Det står, det en som, jeg aner ikke hvor dette her kommer fra, men det en som har stilt spørsmål. Og vet dere, vet jo dere ikke gjør det, men i en film så det ut som Trygve hadde røyka gress. Regner med at dere imot hasj, og så videre, og så videre. Synes det helt forferdelig selv. Da må jeg bare undersøke. Trygve har ikke røyket noe hasj i noen video, og har ikke røyket hasj i det hele tatt. Jeg har selvfølgelig ikke gjort det, så det får jeg bare understreke her med en gang. Det ikke noe hasj eller narkotika eller noen ting i vår lille familie, og heller ikke noe røyking eller snusing eller noen ting. Det en del som har faktisk spurt om jeg snuser, siden jeg har et sånn rar leppe, men det fordi jeg... Jeg trynet på sykkel da jeg var 15 år. Bildet der. Og da kuttet jeg opp leppa mi og slo ut to tenner. Eller jeg slo det ikke ut, for jeg hadde sånn regulering bak. Så da bøyde tennene seg inn i ganen. Og så måtte jeg på legevakten, og så måtte jeg sy... Eller på sykehuset da, og så måtte jeg sy noen sting her, og så måtte jeg sy noen sting her. Og så måtte jeg ta en tang, og så måtte jeg bøye tennene mine tilbake. Hvis i stedet for å spørre om jeg snuser, som jeg ikke gjør, så får det heller bare tenke at jeg har litt rar leppe, men at jeg ikke på noen som helst måte har tenkt til å fylle leppene mine eller gjøre noe med dem, for de får bare være som de er, for sånn er jeg, og sånn ser jeg ut. Så ikke noe snus, ikke noe røyk, ikke noe hasj, ingenting. Takk for meg. Skal vi se.
Okay. Så det to spørsmål på engelsk her som handler mye om mat det også. From where do you get your motivation to do the everyday trainings and clean eating? Or do you sometimes eat junk food? For det første så jeg jo veldig motivert til å trene fordi jeg har en veldig sterk indre motivasjon og har veldig lyst til å prestere til vinteren og en del av det å drive med toppidrett jo å ha et godt kosthold og holde seg frisk og holde seg skadefri og hele den delen og som en forlengelse av det så lønner det seg jo å spise sunt om jeg spiser junk food jeg spiser definitivt også usunn mat men jeg prøver å alltid spise bra mat først og så hvis jeg skal da spise dessert eller som jeg absolutt kan gjøre og gjør masse så spiser jeg heller det gjerne I tillegg. Jeg spiser aldri liksom usunn mat eller junk food eller noe sånt I stedet for vanlig mat. Det tenker jeg, det ikke det kroppen min aller helst vil ha, men jeg vil gjerne ha det for å kose meg og ha det bra, men da må det så få være et supplement til det andre. Ja, det en del som har lagt merke til at jeg har en Ora-ring på hånden min. Det ikke en forlovelsesring eller noe ting, det rett og slett en, ja det kan hete Ora-ring, O-U-R-A, som en ring hvor, det var ikke så lett å få på denne da, men det I hvert fall en ring som måler puls, heart rate variability, søvn, søvnkvalitet, ja, veldig mye forskjellig, og jeg synes den helt super, og bruker den som et verktøy for å sørge for at jeg har totalbelastningen under kontroll, og at jeg at kroppen spiller på lag, da. For mange så tror jeg kanskje at en Ora-ring kan være liksom litt sånn der, at hvis du våkner opp, og så har du litt høy hvilepuls, og så bare, å nei, så blir du stresset, og så vil du ikke trene, men jeg bruker den, jeg følger med på den hver dag, men jeg bruker den ikke slavisk, sånn, jeg har opplevd mange ganger at jeg har, liksom, at den kanskje ikke sier at jeg helt utvilt, eller klart å trene, alt sånn, og så har jeg gode økter, og alt fungerer veldig bra, men det jeg bruker den til, gjerne til å se en tendens, at hvis det sakte, men sikkert, alt går litt nedover, så det på en måte ofte et tegn på at kroppen litt nedkjørt, og at man liksom i hvert fall burde legge ned en periode med litt hvile, og I noen perioder så kjører man jo kroppen veldig ned, og det meningen, men da vet man I hvert fall at man må hvile etterpå for at, å la kroppen bruke tid på å hente seg inn igjen, for det ikke en vits å bare trene, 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 og aldri restituere. Så jeg bruker den for å ja, holde øye med min egen restitusjon og min egen totalbelastning egentlig. Ok, dagens siste spørsmål synes jeg var et veldig godt spørsmål. Beste tips når kroppen ikke spiller på lag, sånn treningsmessig? Og det et veldig godt spørsmål, og jeg må bare si at det veldig mye lettere å svare på vegne av andre enn å svare på vegne av seg selv. Fordi ofte så kan man ha veldig gode tanker og svar om hva de rundt en burde gjøre, eller hva en venn burde gjøre, eller hva man tenker at andre burde gjøre hvis kroppen ikke spiller på lag, men det veldig vanskelig å ta de avgjørelsene for sin egen del. Så mitt beste tips egentlig å tenke på å prøve å se seg selv litt utenfra, og liksom bare gå ut av sin egen kropp og ut av situasjonen, og se liksom med et annet perspektiv, et utenfra perspektiv, og tenke liksom, ok, hvis det her hadde vært en venninne, en lagvenninne, hva hadde man anbefalt da? Fordi ofte så har man ganske gode svar da, og det veldig lett å tenke, si sånn, ja, hun vil bare ta en uke fri, det har jo ingenting å si å ta en uke fri, det mye bedre det enn å bare kjøre på. Men det veldig vanskelig å ta den avgjørelsen for seg selv. Så det å prøve å se på seg selv som sin egen lagvenninne, og gi tips på den måten, det tror jeg veldig smart. Ellers så tror jeg at man burde liksom, hvis man har en følelse om at ting ikke helt fungerer, så burde man prøve liksom å sette seg ned og faktisk prøve å analysere og sette ord på og liksom tenke gjennom situasjonen, for det veldig lett å bare prøve liksom bare, ok, nå bare legger vi det bort, så bare legger vi oss til å sove, og så våkner vi dagen etterpå, så satser vi på at alt fungerer mye bedre da. Men det å
faktisk liksom adressere situasjonen. Okay, okay. Hvordan det nå? Hvordan det jeg vil at det skal være? Hvor lenge har det vært sånn? Og se liksom et lengre perspektiv da. Det tror jeg veldig viktig å liksom virkelig gå inn i situasjonen, fordi ja, det veldig lett å liksom bare lukke øynene og håpe på det beste, men som regel så blir det ikke så veldig mye bedre da. Så det å faktisk tørre å ta et steg tilbake, tror jeg det viktigste tipset. Men det alltid mye lettere sagt enn gjort. Ok, det var litt svar på spørsmålet. Jeg håper at, jeg vet ikke om jeg hadde noen gode svar, men jeg håper i hvert fall at de som var nysgjerrige fikk litt svar på det de hadde lyst å høre. Så tenker jeg at hvis du vil at det skal være flere Q&A, så får du kommentere det under og stille spørsmål. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there.